Det er veldig lettvint med den der volum på tromp. Kan jeg si som har vekst opp med trompeslager. Og så skal vi se videre. Jo, vi gjorde, eller jeg var med på et prosjekt på Nationaltheatret. Der Tone satte noen dikt av Rolf Jacobsen. Dikteren fra Hamar. Og endte opp da med fuzzbox og gitar på Nationaltheatret med Toralf Maurstad. Og det var jo virkelig en... Jeg fikk virkelig lade mine kulturelle batterier. Utrolig. Nå leser jeg bare sånne hefter og... Det jeg full av det, ja. Han, Rolf Jacobsen, han skrev et dikt til kona si Petra, som heter «Kjente jeg deg?». Og jeg sette melodi til diktet. Det var sånn. Kjente jeg deg?